Hei! Er du i alderen 8-12, kreativ og glad i musikk? Da er dette midt i blinken for du. I Stokken skolemusikkorps kan du lære deg et instrument og samtidig være med i et fantastisk samhold. I Stokken skolemusikkorps drar vi på turer til Danmark og andre land i nærområdet. På disse turene gjør vi mye gøy. Du drar på badeland, og kanskje så blir det curling en gang. I tillegg til disse turene spiller vi mange konserter i løpet av året. Som for eksempel på julaften og andre som dukker opp underveis. Det viktigste jobben for korpset er å spille under barnetoget på 17. mai. Om du har lyst til å bli med i Stokken skolemusikkorps, så er det opptak på Stune skole hver tirsdag fra 14. september og frem til høstferien. Alle tirsdager klokken 7.00.